Radioresepsjonen, det er Steinar. Hallo, Potifar. Det er Superpåden som ringer. Jeg ringer fra Thailandland, Norges beste thai-restaurant og takeaway. Ønsker du å avbestille dagens meny? En nummer 13, Nord Mai Falang Kong. Asparges og grønnsaker med skampi. To vårlola, en satai-killing gullvask med underspilling og dagens VG. Yes, for jeg er gullvask og VG på kjøpet? Ja, for jeg har inngått en samarbeidsavtale med Statoil Retail. Ja, det er imponerende, men jeg sier nei takk allikevel det. Ok, men kunne du tenke deg å betale 0 kroner i skatt? Ja, for så vidt, hvis det er lovlig. Hvordan? Lovlig og lovlig. Jeg sitter her med vennene mine i aktivist og hacker internetsamfunnet Anonymous. Det er de som er ansvarlig for at nettstedet Altinn ikke fungerer, og jeg har som vanlig ansvaret for suging og catering. Ja, så det er den gjengen som står bak, ja. Vet du hvem den der Kenneth er, eller? Kenneth, ja! Så klart! Kenneth, ja! Ja, han er med på det! Kenneth! Kenneth! Ja, han sitter her borte og hacker og nyter nummer 8, pad pong curry kong, mild curry med grønnsaker og skampi. Men hvordan er denne Kenneth som type? Hvem er han? Veldig hyggelig type, ja. Men vet ikke hvordan han ser ut da, siden han har på seg en såkalt Guy Fawkes-maske, inspirert av filmen V for Vendetta. Ja. Så her er det suging, hacking, spising, suging, hacking, spising, suging, hacking, spising, døgnet lønt. Akkurat, jeg skjønner. Så. Er du interessert i å betale 0 kroner i skatt? Vet du hva? Jeg tror jeg står over det. Det er litt sånn skummelt hvis det skulle bli noe bråk rundt det, og jeg er litt sånn kjent, og det er litt sånn problem. Ja. Er du interessert i å gifte deg med meg? Mm. Jeg kunne trengt et skikkelig fint proforma-bryllup nå, i hvert fall etter at jeg har engasjert i datakriminalitet på toppen av det hele. Du, jeg får nesten si nei til det, altså, Supa. Hvorfor ikke? Jeg er maksimal kone for deg! Hakke, vaske, koke, danse, suge! Sorry, Sup, jeg gidder ikke. Jeg har vært her i så mange år. Jeg er jo praktisk talt norsk. Tenk hvis politiet kommer om natta og henter meg, så sender de meg tilbake til ferieparadiset Phuket. Men kan du ikke hevde at du er en person som har kommet til Norge som asylsøker, har fått status som faglært og har jobbetilbud til relevant jobb? Så da kan du si at du har blitt utvist på grunn av brudd på utlendingsloven, og at du derfor under gitte vilkår skal ha anledning til å søke om snarlig arbeids- og oppholdstillatelse. Kan du ikke gjøre det? Herregud, så mye styr og papirarbeid! Kan vi ikke bare gifte? Nei. Nei vel! Da manipulerer jeg et bilde av deg, slik at det ser ut som om jeg suger deg foran hovedkontoret til Skatt Øst, mens Altinn Kenneth ser på, klapper og publiserer det på Twitter, Flickr, Facebook, LinkedIn, Underskog, YouTube, MySpace, ResearchGate og Google+. Du, Supa, det vil på ingen måte øke sjansen dine for å få lovlig opphold i Norge. Nei, så gift på. Nei. Nei, sorry. Gekk! Da publiserer jeg bildet. Ja, ikke vær så kjip, Supa. Too late, fuckface! Supaporn!